Surprise til å rappe for oss. Så nå håper jeg at alle er med. Takk skal vi bare komme. Jeg liker å avslutte og begynne året med det samme ordet, det er Jesus, og jeg vil at det skal være på mine lepper. Så derfor skal jeg fyre i gang min nyeste sang. Dette er I Enter Praise. Kjør i gang.